Ja, da vil jeg ønske velkommen til sesongen 2018 her på Trysefjellet minigolfbane og Kaffe Arena. Vi skriver i dag 8. mai. Det er fantastisk vær. Snøen smelter veldig fort. Vi ser for oss åpning av vår driving range her nå i løpet av kort tid. Hovedbanen, der blir satt inn alle ressurser fra med mandag førstkommende, så da vil det bli åpning der så fort det er forsvarlig. Da står vi inne i lokalene til Café Arena og vår Pro Shop. Foreløpig har vi åpningstider fra 11 til 4 hver dag. I Café Arena serverer vi varm lunsj, kaffekaker, isbrus, sjokolade og så videre. Pro-shoppen er fylt opp for sesongen, så vi håper mange finner anledning til å komme hit og ta en kikk på hva vi har å tilby. Etter hvert som klatrepark og sykkelstien åpner, så ønsker vi selvsagt alle de velkommen hit til Café Arena også, og håper at det blir en ordentlig fin sommer for oss alle.